Hjertelig velkommen til pinnekjøttfest. I dag skal jeg vise deg tre enkle tips som gjør pinnekjøttet mye bedre. Det viktigste det er å vanne det godt ut. Jeg liker det fra 24 til 36 timer. Få ut litt salt, så blir det mye bedre smak på pinnekjøttet. Så skal vi sette over pinnekjøttet. Vanligvis så er det mange som har sånne pinnekjøttpinner. Har du ikke det, bruk litt bestikk. Men noe som blir veldig godt, det er å bruke mandelpoteter med skall. Da legger vi bare potetene i bunnen her. Og det som er så fantastisk med disse mandelpotetene, et par av de vil koke i stykker, men de andre vil forbli hele under hele kokingen. Saltet som kommer ned i kokevannet trekker ut litt av fuktigheten i mandelpotetene, og det blir mye mer smakfulle. Så har vi på vann, så det så vidt dekker potetene. Et par centimeter, og så bare bygger vi det opp pinnekjøttet. Man må alltid beregne 500-700 gram pinnekjøtt per person, og så skal det vannes ut. Og det er veldig viktig, det skal være nok pinnekjøtt til å servere to og kanskje tre ganger. Vi må jo ha kålrabistappe til pinnekjøtt, og det pleier jeg å skjære i sånne gode skiver. Og det går mye kålrabistappe. Man må hvertfall regne 300 gram kålrabi per person. Litt gulrøtter, flott farge, og enda mer sødme. Nå er kålrabien kokt i en god halvtime, og det kan du bare sjekke om den er mør og fin med en kniv, og det er den. Kan nesten ikke koke for mye. Da bruker jeg litt av den kraften som jeg dampet pinnekjøtt i. Den er ganske salt, så den skal være med å salte og gi litt sånn kjøttsmak til stappen. Godt norsk med rismør er alltid veldig godt. Sånn, pepper. Og så kjører vi med stav, og den skal gjerne bli litt grov. Har du ikke en stavmikser, så bruk en stamper. Og husk på en ting, det kan aldri bli nok kålrotstappe. Lag stor porsjon. Pinnekjøttet har dampet i ca. 2 timer, og da er det viktig å åpne og sjekke at det er nok væske i bunnen her. Og det gjør du ved å sende den litt på kanten, så ser du at det er vann og kraft i bunnen, ca. 2 cm. Nå er pinnekjøttet ferdigkokt, 2,5-3 timer. Det løsner pent fra benet. La det avkjøles litt, legg det pent på risten, og så gir det 3 minutter under grillen, rett før gjestene skal spise. Nå er kjøttet ferdig grillet, kålrabistappen er til stede, potetene er kokt og kjempegode i smaken. Men dette er jul.